예. 요. 요, 아시아 볼게임스. 오늘 밖에 이 비디오 하면 이거 넘. 안녕, 이dag så tenkte jeg å ha Q&A med Philip. Så en liten sånn Q&A nå. Vi har spurt dere om spørsmål, og... Let's go. Første spørsmål. Hvor ofte trener du i uka? Hva fikk deg til å starte, og hva holder deg gående? Ja, så hva som fikk meg til å starte, det var egentlig alle venner mine som gikk der. Og det som holder meg gående, det Markus. Og jeg trener som oftest med han, og vi trener cirka hver... Seks ganger i uken. Seks ganger i uken. Nei, jeg vet ikke hva som holder meg gående. Jeg vil bare trene, være på treningsgrinden. Hva liker du best? Sjokopops eller havregrøt? Dette er spørsmålet. Ok, neste spørsmål er fra... Ok, neste spørsmål er fra Axel Plays MC. Hva liker du best? Sjokopops eller havregrøt? Ja, jeg må si det som smaker best er jo sjokopops. Men for oss som trener så er jo havregrøt, ja, best. Det smaker jo ikke så ding, men ja. Det er en god frokost da. Det liker meg. Hvilke treningssenter går dere på? Og har dere et bra tips til en nybegynner? Vi trener på Sats. Og så trener jeg av og til på Evo. Hvis det er stengt på Sats. Ja, men et tips er å være konsistent. Tren mye. Ikke ha for mange hviledager. Bare fortsett grinden. Ja. Spis sunt. Spis sunt. Spis mye. Ok, her har vi et spørsmål rettet til bare Markus. Skal dere... Skal du fortsette med ski og trampoline etter at knærne dine har blitt bedre? Det går jo fint å kjøre ski. Det sto jeg på etter jeg fikk vondt i kneet. Men ja, det går sikkert fint å hoppe på trampoline også. Men... ja, jeg hopper ikke så mye på trampolin lenger. Ja, det blir mye skikjøring til vinteren. Eller hva, Philip? Ja. Har dere kjæreste? Nei. Nei, okay, jeg har ikke hvit plassen for. Okay. Skal selveste Mr. Rosmer kjøpe PS5? Jeg vil si det er et veldig godt spørsmål. Det blir nok til det. Jeg har en PlayStation 4 Pro som jeg har spilt på en gang siden jeg kjøpte den. Jeg sitter her og samler litt støv. Det blir fort en PlayStation 5. Det blir det. Du da, Philip? Ja, jeg tenker jeg skal kjøpe en PlayStation 5, ja. Når kommer neste veien til drømmesetupet? Ok, så jeg vet ikke når neste veien til drømmesetupet kommer. Men det er en del ting jeg har lyst til å oppgradere. Ja, det kommer når det kommer. Hvordan går det med damelivet? Som sagt, single er... Det går jævlig bra. Har dere crush på noen jente-youtubere? Nei. Nei, det kan jeg egentlig ikke si. Ja, men jeg har ikke det. Philip har tydeligvis det. Så da kan dere prøve å tenke dere til hvem det er. Hvor mye benker du at the moment? Ja, og jeg benker rundt 65. Prøver å makse 70 nå snart. Hvilke redigeringsprogram bruker du? Jeg har svart på det før, men jeg bruker da Final Cut Pro. Startet YouTube-kanalen med å bruke iMovie. Og det kan hende jeg skal bytte til Sony Vegas eller... ja, eller altså begynne å redigere på gaming-PC-en. Hvordan møttes dere? Bra spørsmål. Vi møttes vel gjennom fotballen. Ja, det var lenge siden. Men da vi egentlig ble ordentlig godt kjent, det var på den ene fotballcupen. Ja. Det var mye kødd. Ja, det var mye kødd. Vi ble godt kjent. Hvor høy er dere? Altså, Philip er litt høyere enn meg, og jeg har ikke målt meg på lenge, men hvor høy er du? Jeg er 1,82. Ja, og han er sånn 2-3 cm høyere enn meg, så ja. Ja, takk for at dere så på videoen. Gjerne abonner og like videoen. Og kommenter! Hva vil dere drive med etter videregående skole? I hvert fall jeg skal enten i militæret, det er bare kanskje da. Hvis ikke så blir det vel enten friår, drive med YouTube, eller å studere noe innenfor film, video, ja. Philip? Ja, jeg skal starte min egen YouTube-kanal, Phil's Life. Jeg skal bli fulltime YouTuber, så stay tuned for that. Jep. Philip skal ha satt til YouTube, altså. Og hva heter han kjekke vennen din? Altså, jeg tipper det er rettet mot meg. Jeg heter Philip. Hva er drømmebilen? Min drømmebil er vel enten Porsche 911 eller Nissan GT-R. Ja, min drømmebil, det blir nok Lamborghini Aventador eller en Rolls-Royce Phantom. Ja. Høye mål. Høye mål. Det er bra. Men med YouTube-karrieren, så. Ja. Jeg har ikke engang kanalen. Hva er favorittsangen deres?
Ja, Markus? Ja, jeg vet ikke, eller jeg har ikke sånn... Eller, ja, jeg har ikke sånn en spesiell favorittsang, men jeg hører mye på Kid Laroi, Polo G, Juice WRLD og... Maroon 5. Maroon 5, Payphone. Ja, det er vel samme, men jeg har nok noen sanger som stikker ut litt, sånn Martin & Gina av Polo G, og så liker jeg veldig godt Wrong av The Kid Laroi. Ok, vi tenker å ta to spørsmål til, før denne Q&A-en er over. Ok, hva vil dere levd på? Bare tunfisk, men dere kunne gjøre det absolutt alt dere vil, eller vil dere ha levd, eller spist på hva? Hva vil dere levd på? Bare tunfisk, men dere kunne gjort hva dere vil, eller at dere kunne spist hva dere vil, men aldri har kunnet gått ut. Ja, da blir det fort tunfisk å kunne gå ut. Ja, det blir nok det for meg også. Det blir nok litt kjedelig, men hvis det er lov til å kombinere litt med tunfisken, så hadde det vært superbra, men jeg hadde uansett valgt tunfisk. Ja, ok, over til siste spørsmål. Ok, jeg tar det her. Det er et bra spørsmål, ok, Philip, er du klar? Hva er det siste du spiste, og hvor mye prosent har du på mobilen akkurat nå? Så jeg kan ta prosentet først. Jeg har 28%, Philip. Jeg har 8%. Mye. Og det siste jeg spiste, det er middagen til Markus, spare ribs med pommes frites. Mhm. Og jeg, veldig godt. Ja, og jeg spiste vel... ja, det samme. Philip bare spiste restene, men ja. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Gjerne like, kommenter og... abonner. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra, gutter og jenter, sier han.